Ja, og pynte kake, det kan være en kunst, og det er kanskje derfor vi har fått et spørsmål på vår Facebook-side fra Therese Rørapet Adriansen og Gitte Joy M. Nøyman, som lurer på om vi kan vise noen kaketips, og som de sier selv, spørsmål er jo til for å besvares. Og Kalle, du skal vise oss noen triks, og det skal du gjøre med selve Rolls-Roycen av kaker, nemlig en bryllupskake i tre etasjer. Ja, alle kakers mor. Vi skal begynne med marsipanlokket på den øverste etasjen her. Nå er lagt på de to underste for å spare litt tid. Du har allerede jukset litt, ser jeg her. Ja, det må vi gjøre, vet du. Da presser man bare ned rundt selve formen her, da. Okay, skal bare se. Ja, ser du blant annet? Ja, da skal vi ha litt grann krem. Ok. Det er jo ikke så mye krem generelt på en bryllupskake. Nei. Det er det ikke. Nå skal vi bare justere litt på lokket her. Det som er viktig da, at man prøver å skjule disse her overgangene her, sånn at man... Da blir det mye finere, ikke sant? Ja. Tine sin er jo veldig grei og god, kjapp og lett å bruke. Ja, absolutt. Sånn. Det man kan begynne å gjøre da, er å ta på selve strøsselen på kaken. Ja. Sånn. Sånn. Ja! Så skal vi... Nå skal vi på med litt pyntesle, og da er det siden at det er en brudekake. Er det veldig fint å kunne skrive, for eksempel, til brudeparet. Ja, ah, en liten bård rundt på kaken. Brudeparet. Oi, oi, oi. Inni her. Sånn. Ja, der står det. Skal vi se? Ja da. Det som gjenstår nå... Den figuren her. Kron på verket. Står den nå? Sånn. Der står han. Helt til slutt, Jens, bare smake litt på den. Det gjorde han med. Ja, hvorfor ikke bli konditor? Får vel være slagord her for i kveld. På gjensyn. Ja.